Gode president. Dagens privatskolelov gir en begrenset adgang til å starte opp privatskole med statstilskudd. For Senterpartiet så er det viktig å verne om foreldreretten, samtidig som en bevarer skolen som en sentral fellesarena. I den aktuelle saken i Oslo registrerer at byrådet har frarådet godkjenning til søknaden, ikke begrunnet til hva slags grunnlag skolen skal drives på, men på grunn av oro for hva slags konsekvenser det vil få for kommunens egne skole dersom skolen starter opp og senere må avvikle driften. Da er det kommuner som sitter ofte med ansvaret for å gi disse elevene en skoleplass. Dersom denne skolen godkjennes for 200 elever, så vil det få store utfordringer for kommunene. Oslo kommune kan velge å klage utlendt til utdanningsdirektoratet ved vedtaket inn til kunnskapsdepartementet. I hva slags grad mener statsministeren hensynet til øvrig skoledrift og integreringsaspekt skal vektlegges ved godkjenning til private skoler? Statsminister Erna Solberg. President, det er mulig å stille krav til innhold, det er mulig å stille krav til hvordan man jobber i skolen, men det er ikke grunnlag for å si at fordi man har et spesielt religiøst grunnlag, så kan man ikke få tillatelse til å starte opp en skole. Jeg vil anta at behandlingen av en eventuell klage vil følge omtrent de samme linjer som behandlingen av forrige gang det var til behandling et spørsmål om å etablere en muslimsk skole i Norge. Det skjedde i 2010. Da var det altså et søknad fra noen som kaltes Fredsskolen, som var en muslimskole, hvor Oslo kommune også den gangen ikke ønsket skolen, hvor man altså klaget på utdanningsdirektoratets vedtak, og daværende SV-ledelse, kunnskapsdepartementet, godkjente søknaden. Selv om skolen aldri kom til etablering, så ble den altså godkjent på bakgrunn av den loven som i dag ligger. Og den loven er basert på de menneskerettighetsforpliktelsene vi har, og foreldreretten er det. Det er ikke mulig å diskriminere. Jeg minner igjen om vi har 71 kristne skoler. Vi har per dags dato ingen, vi får kanskje én muslimsk skole. Vi kan ikke si at muslimske skoler per definisjon ikke kan etableres, da bryter vi også menneskerettighetene.